at du tar ting for gitt? Vann, for eksempel. Er du som nordmenn flest, bruker du ca. 160 liter vann i døgnet. Vi er godt vant, og da er det lett å tenke at det nærmest er en selvfølge med rent drikkevann. Spylevann. Pølsevann. Og du er kanskje ikke klar over at det hele tiden strømmer ferdig renset avløpsvann ut i Oslofjorden, som er enda renere enn vann i fjorden og helt avgjørende for badevannskvaliteten. Tenk om vannet plutselig ble borte? Eller ble helt udrikkelig? Det er jo noe av det viktigste vi har. Vann er helse. Vann er trygghet. Vann er liv. Arbeidet med vannforsyningen vår starter allerede i de store nedbørsfeltene i Oslomarka. Demninger sørger for at vi alltid har nok vann. Og sammen med åpning av elver og bekker begrenser demningene også eventuelle flomskader inn til byen. Men Oslo har en utfordring. I dag får vi 90% av drikkevannet vårt fra kun ett sted, Maridalsvannet. Hvis noe skulle skje med drikkevannskilden vår, er vi veldig sårbare. Heldigvis er arbeidet med en ny drikkevannskilde i gang. Og i 2028 vil Oslo ha tilgang på vann også fra Holsfjorden i Buskerud. Vannet vil bli fraktet fra Holsfjorden til et nytt vannbehandlingsanlegg under Huseby, vest i Oslo, hvor det behandles før det ender opp hos deg. Vann- og avløpsetaten skal sørge for rent og trygt drikkevann til deg og resten av Oslos innbyggere, nå og i all fremtid. Håper det smaker.